Real. Thank you.
Kupplene. Der jobber eksen min. Oppå stasjonen. Ja. Har du Fauske bak der? Hva? Det er NATO. Ja, ja, det er jo USA som har finansiert det der. Denne siden før. Åh, det er første gang du er her? Ja, ja. Det er så bra at jeg kan ta deg med på tur.